Det er bestandig det går som planlagt. Jeg planla å kjøre en tur til Underverk og film. Samme ruta som jeg gjorde i går kveld. Og jeg starta fortrøstningsfullt just over klokka to. Jeg trodde at det her var bare velstand. Det så ut til å være over, så det ble en bytur isteden. Ha det bra.